Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til Real TV, live her på Facebook. Vi skal feire vår nye plate, Hey Future, Hey Past, som kom ut for to uker siden, og bli med inn her. Dette vårt studio, nede på Havnelageret I Bergen. Og der har vi stappet inn en hel del folk. Velkommen inn! Hey! Hey, hey,
Tusen takk. Tusen takk. Nå vi altså her inne på Real One sitt studio, nede på havnen I Bergen. Vi på et veldig godt bevoktet område inne på terrorområdet. Du må liksom vise legg, og det blir for hvert år vi her, så blir det mer og mer og mer ting du må vise og stå I for å komme inn. Men når du først inne, så det total god stemning her inne. Og her pleier vi å sitte og lage musikk. Vi sitter her og tar vi noen øl av og til og slapper av. Så nyter vi utsikten. Klarer du å se det, Krista, her når du filmer ut, så ser du Ulrikens topp der borte. Vi har studio med utsikt. Og her kuler vi igjen. Og, altså, vi jo folk fra hele landet, skulle jeg si dette bandet. Egentlig alle fra Bergen, men noen bor I Oslo, noen på Stord, noen på Voss, to av oss I Bergen. Så møtes vi her I helger og spiller og sånn, og da hender det, jeg tror kanskje de tre fra utenfor Bergen, de liker å sove her nede I studio også, sånn at de virkelig her. Og vi har faktisk en sånn pågående liten krangel I bandet om hvorvidt vi skal lage en sånn køyeseng over hele her borte. Det nemlig et ønske da, særlig fra Stordmann. Og da skillet veldig logisk. De som ikke bor I byen, de vil ha køyeseng. De som bor I byen, de vil ikke ha. Så alle egosvin. Det stemmer. Sånn det. Et band av egosvin. Ok, vi kjører videre med låt nummer to fra vår nye platte. Den heter Back on My Feet. Thank you.
Som dere ser har vi en hel del folk her I studio vårt I dag. Og en del av de har vunnet billetter på Facebook. Så vi tenkte vi skulle høre med de hvordan det føles. Kan du kanskje begynne? Ja, skal vi begynne med deg? Jeg heter Jakob. Hvordan føles det å være her I et musikkstudio? Det helt spesielt. Når du så på deg Real Ones I studio, var det sånn som dette her? Du har jo sett bilder av det tidligere. Så, så det var omtrent sånn? Ja, flott. Ok, la oss høre her borte. Hva heter du? Nina. Ok. Og nå, var det du som vant billett her? Nei, det var bare det. Og da? Sjekke med han. Når du vant denne billetten her, hvordan følte du det da? Som en vinner. Hvem var den første du ringte til? Til hun. Og hun fikk være med, jeg glemmer det. Vi får høre med deg her oppe. Hva heter du? Tommy. Hvordan reagerte du da du fikk vite at du hadde vunnet billett her til denne livesendingen? Det var full jabba-dabba-du! Det veldig bra. Her har vi to gutter her nede. Hva heter dere? Paul. Aksel. Det gledens her I dag? Definisjon. Det veldig gledens. Glimrende. Flotte greier. Vi skal dra nå en låt. Dette her blir vel siste låten fra platen vår. Far Back On Me. Kan jeg bare spørre seg etter, det lyden av den? Det veldig lyden av den. Yes. Hvor du sendt den ut der, inn til oss da? Husker du det? Kjetil? Litt den der lille saken jeg spiller på der, det kaller man en omnikord. Kjetil, hvor du sendt den ut? En slags blanding av gitar og... Siv. Og synt. Så du spiller liksom som om det inget er vrutt opp sånn. Men, hører du han der? Nei. Ja, det litt lyd, men du må jo ha. Rart. De som har vært på Real Ones konsert før, de vet at dette helt vanlig, men det tekniske problemer med til. Sånn, det hører liksom jeg. Sånn skal det være. En del av stemningen. Hører du han der, Lars Kjetil? Ja, vi har en litt annet ved siden av her som justerer det på oss. Ok, vi klar. Far Back On Me. Everybody's somewhere.
Take your mind off living in complete mindlessness. Why don't we all go live in a heart by the sea? Why don't we all agree to fall back on plan B? Oh, her er en plate som vi spilte inn ganske mange forskjellige steder rundt i verden. Vi begynte da vi var på en festival på Havana. Der leide vi oss vi reiste ned en uke tidlig, leide oss et deilig hus der utenfor Havana med svømmebasseng. Og vi satt der ute, hadde rigget opp alle dette utstyret her utenfor. Og så under et sånt tak, og så satt vi der og spilte inn dagen lang. Mens fuglene kvittret, og det kan du faktisk høre på. Hvis du hører godt etter på platen, så hører du noen kubanske fugler her og der. Og så spilte vi inn, etter det var vi oppe på Eidsbugaren på Vinje Rock og spilte. Og da tok vi jo med alt dette utstyret, vi liker å frakte det rundt. Og så spilte vi inn noen låter der, og også av de som vi skal spille nå. Men mest av det vi har gjort, det har vi gjort her i dette studioet her, Real One studioet, men også borte hos i Blanka studio borte på Bergen Kjøtt sammen med Mathias Telles og Fredrik Vågsborg, som vi skal ta en prat med etterpå, men først tar vi en låt. Nå kommer Easy to be loved.
Vi spilte inn denne platen som vi feirer I dag, sammen med Mathias Telles og Fredrik Vågsborg, to meget dyktige produsenter, og han ene sitter vi med her, faktisk. Da, og der vi faktisk en til. Kom inn her. Vi har to produsenter. Dette her Feddy, som vi kaller han. Hei, Feddy. Hei, David. Dette her Mathias, som andre produsent. Hei. Gutten, kan vi kalle meg han. Kan vi spørre dere, hvordan var det å spille en plate med Rhythm? Det var en gledens, en drøm. Ja, rett og slett. En ære å kunne jobbe med så flinke låtskrivere og musikere. Med døende rase I samspill. Ser man det? Men det ikke så mange som kan spille sånn som dere spiller lenger. Tusen takk, men vi må jo... Altså, det var vel noen ting som var litt irriterende med oss. Hva var det mest irriterende med å spille inn med oss? Jeg synes det ikke var noe irriterende. Nei, jeg prøver å kverne nå. Jeg kommer ikke på noe gang heller. Altså. Det var litt dumt, for vi synes det var dritirriterende. Og vi, det var jo veldig ofte det skjedde at vi spilte jo dagen lang der med dere, og så kom det stadig hint om at sånn, dere skal ikke ta litt fri I morgen, og så vi kan jobbe litt I fred. Hva gjorde dere på når dere sendte oss på gang? Nei, det var jo å gå gjennom alle sporene og kanskje legge på ting som dere kanskje ville synes var litt skummelt I utgangspunktet, men så når dere hører det I sammenhengen, så... ja. Ja, er det det du har tenkt av? Var det noe slue greier? Så synten jo et skummelt instrument, så det en del synting som kanskje en fordel å forske litt på. Sånne folk-folk som dere. Ja. Vi folk-folk, det stemmer det. Altså, vi trapp jo disse her på veldig mange år siden. Feddy her, han spilte I Casio Kids, som vi pleide å reise en del på turné med. Blant annet I Amerika var vi og greia. Og lydmannen vår, Kjetil Åbø, som sitter I et annet rom her og kjører lyden for, som vi hører på nå, han var bassist I Casio Kids, så vi på en måte nappet han fra Casio Kids. Mens Mathias her, han møtte vi første gang da du var 13. Ja, det stemmer. Hva bor du? Derav gutten. Den evige gutten. Og nå, hvor gammel du nå? Nei, nå? 16. Tenkte du da at vi kom til å spille sammen noen gang? Jeg håpet det. Ja. Jeg fikk jo lov til å spille med dere en gang. På den elleville festen, Grieghall. Da hadde jeg nettopp møtt dere. Og så sa dere sånn, bli med på den låten her. Jeg hadde aldri hørt låten. Så jeg bare, jeg sto og mimte liksom, og la til å spille den. Og jeg bare, that's fett, stå her og spiller med real ones. Vi så jo allerede da, han her kommer vi nok en dag til å lage plate med. Hva tenker dere, tenker dere at vi skal lage flere plater sammen? Er det opp til meg, så selvfølgelig, ja. Ja. Vil du beskrive det som en drøm for dere? Ja. Altså, hittil har det jo vært sånn at vi har betalt dere for å spille inn hos dere. Det noe sånn at dere kanskje kommer til å betale oss for å spille inn? Ja, ja. Altså, jeg gjør det kun for time-outen, take-awayen. Den får vi av og til slutten av uken, så smelter de til med å kjøpe take-away til hele gjengen. Da vil du være flink, sant? Stemmer det. Vi glad I time-out I real ones. Ok, men da tror jeg vi runder av med en sang som heter 5678, som disse gutten og gubben gjorde en veldig god jobb med. En liten fun fact om denne her at på platene, denne 5678, første halvdelen, den spilt inn oppe på AIDS-bugaren av oss. Andre halvdelen spilt inn av dere borte på Bergen Kjøtt. Og så har de bare klippet sømløst sammen. Så det liksom, det mulig å høre? Nei. Det ikke det. Sånn det blitt. Sånn det blitt. Men det var en liten fun fact. Ok, da tar vi en siste låt her fra vår Real TV. 5678.
Tusen takk. Tusen takk alle sammen. Takk for dere hjemme I stuene som har sett på. Thank you everybody from the international community. Og tusen takk til vårt glimrende publikum her I dag. Så da sier vi takk for at du så på Real TV. Signing out.